høyre, 80. Ops, to høyre. Fem venstre. Seks grønn, 100. Sykane inn venstre. Høyre 50. Fire venstre tømmer. Fire høyre i tre venstre. Fire høyre. Fem venstre. Seks høyre 100. Seks venstre 200. Fem høyre 100. Høyre 80, fem venstre 80. Fem venstre 80. Seks venstre 150. Fire venstre 50. Tre høyre over lang krøn. Men det en lang høyre. 80. Fire venstre. Pluss 80. Høyre, 50. 6 grønn, 100. 4 høyre, 30. 3 høyre over krøn, 50. 4 venstre, 100. 4 venstre pluss 50. 5 høyre lang. 5 venstre. Krøn 150. Krøn hva for noe? 150. 4 venstre pluss. 80. 5 høyre over krøn 200. 5 venstre 100 over hytta. 4 høyre 50. 5 venstre 200. Venstre 200 her. Ja. 6 grønn 80. 6 høyre 80. 6 høyre her. 5 venstre over grønn 80. Opps, 2 venstre. 50. 2 høyre. 300. 6 grønn 100. 4 høyre. 3 venstre 50. 4 høyre 80. Opps, grønn. Sykane inn venstre. Ned til 2 høyre i veidelen. Venstre 40. 3 venstre 40. 3 venstre 40. 3 venstre 80 ned. 3 høyre lang over bro. 6 høyre. 50. 3 venstre over krøn 80. Krøn 30, 3 venstre pluss. 4 høyre lang. 80. Krøn 50. 5 venstre over krøn. Og den 6 krøn. 80. 4 venstre lang. 44 høyre over krøn, 100, ned. 3 høyre, 50. 2 venstre pluss. 80. 5 høyre, 50.
40. To høyre. Den to høyre ned her. Fem venstre. Fem høyre, 40. Fire venstre, nype 30. Nype opp. Nype 30, men fem høyre. Det er bare nype. Fem høyre ned. Fem, 380, seks venstre, ned. Fem høyre. 100. Fem høyre? Ja. Fire venstre over bro. 80. Kom her nede. Fem høyre, 80, ned. Fem høyre, 80, kort, ned. Krøn, 54, venstre over krøn. Lang, lang. 100. Den kommer her nede, tenker jeg. Ja. Høyre ned 80. Så kommer tre venstre. I fire høyre. 80 opp, Hornål venstre 80. Mal, seks høyre 100.